Yo, bro. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. Bin igjen, brød. Bin igjen. Ja, bin igjen ser bra ut. Ja, Ludvig, hva vi skal teste i dag? Iste, fikk jeg beskjed. Som dere kanskje husker, så har vi det her fra forrige video. Jeg er ikke så bra i is. Jeg er heller ikke så bra i is. Hva er dere sa nå? Vi liker ikke is, men... Men, istesting, bro. Det gjør vi. Det passer jo bare. Perfekt. Det er her da. Nei, så tar vi. Vi kjøper noen proteins. Nei. Nei, det er ikke Arla. Nei, det er ikke Arla. Det er ikke Arli, Arla. Nei, ikke noe. En sånn. Nei, nei. Den her er så ny. Nei, ikke nei. Her er jo ny. 20 støpp, saftig. Få se sammen. Er den der ny? Den er ny, tror jeg. Bare fordi du ikke har smakt på den, så er den ikke ny. Nei, det vet jeg, men den der står... Det står... Men den er... Nei, det koster jo 100 kroner. Ja, jeg tenker... Skal ikke vi lage content? Vi tjener ikke en dritt på det. Ok, lakris eller kukke? Jeg liker ikke lakris eller is. Nei, men da kjører vi lakris. Nå har vi nok is. Ok. Det har vært... Jeg kan hjelpe deg. Sånn. Nei, det går bra. Ja. Pikken. Velkommen tilbake til Jon Emil sin YouTube-kanal. Det er noen, ja. Hallo, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag skal vi smake på nye isnyheter. Konseptet er smak på isnyheter som har kommet ut i år. Selmer, Ludvig og meg. Vi skal gjøre det så enkelt at vi har kjøpt inn noen typer is som vi har tenkt til å smake på. Og vi er 66% i denne gruppa som ikke er spesielt glad i is, og det er jævlig bra. Det blir kritisk i hvert fall. Og jeg liker is, men før vi starter med issmaking, så skal vi trylle litt på en Selmer. Klar, ferdig. Selmer, hva skal du gjøre? Is! Ice! Her er en og en is. Så skal vi kutte dem opp på hver sin bit. Smak på den. Give it a rating. Nå er videoen til å bli mye bedre. Hvorfor det? For at han ikke er her. Det vi har her, det er en Magnum. Han er kaninene mitt. Nei, det har vi knepet ut. Magnum Collection Ruby. Det ser ut som det er en rosa lilla is. Så vi pakker den ut. Åh, tror vi vil vel. Vil vel, kan vi vel. Ta-da! Wow. Wow! Ja. Blir det dritårlig for å skru på det? Bomte og stress, men... Rating system. Rating system. Skal vi bare ta 1-10? Det er sjokolade, det er smitt på. Hva ellers? Det har vært noe frukt. Det er vel vaniljeis med hvit. Med litt sånn... Ja? Veldig god is. God iskrit. Ja, jeg synes den var god. Jeg har ikke sagt den var god. Det... 2/10. 8/10. Vet du hva? Ja. Vi skal skrive. Vi har bestemt oss for å skrive på litt mer lys. Abra. Hva? Dabra. Oi! Oi! Og da går skjermen rent is. Så... 1, 2... Jeg er et push-up with Haribo is. Svært typisk barneis. Ja, og da er liksom konseptet bare at du skal ta godt tak. Dytt opp. Ja. Nice. I røret nederst her så ligger det 4 Haribo. Jeg har veldig på følelse av at dette er kjempegod. Oi, fake jordbær, fake jordbær. Ekstremt hard Haribo. 2/10. 2/10? Jeg er ikke enig med de i det hele tatt. 2/10? Jeg fikk tilbake barndommen liksom, og det var et ekstremt godt bilde. Og denne gleder jeg faktisk helt vildt til. Ja,
Her er da trippel royal. Royal trippel med deg. Ja, det liker vi. Men da tester vi bare. Den her var jævlig god. Banger. Den her kan jeg se for meg at jeg spiser igjen. Ikke ofte selvfølgelig, men... 8 av 10. Du ble litt sånn her, du er litt sånn her, og så... Du blir litt sånn... Sleng. Ok, gjør det en gang til. Når man spiser denne isen her, så blir man jo litt sånn... Neste is. Neste is. Dream is. Det har vært mye sjokkis, og vaniljeis, og litt frukt. Men her tenker vi, her har vi årets dream-nyhet. Ok, da vet du, det er en person. Frukt. Jeg kan jo si det at jeg er veldig glad i mango da. Det tror jeg jeg har sagt et par ganger. Du ble jo mango sist, og det ble noe også. Ja. Mango. Kan vi se det? Ok, vent litt så vi får en kutte rom. Ja, da kan vi se. Det er en god blanding av mango og personfrukt her. En 8 av 10. 6 av 10. Varm sommerdag. Ja. Yes! Neste is! Fant han bøgge, jeg er sikkert med i denne også, ikke? I bildet, ja. Det er kålre. Spiderman! Jeg skulle gjøre pull-up, og så bare... Spiderman! Smakløs is på minus 2. Ener. Ener, ja. Det er for 3-åringer, det er det. Det er ikke Sabelman. Det er faen meg Drillo. Folkens, det er han Drillo. Se på helten. Fløttis. Krokankule. Karamell-lovertrekk. Cornflakes. Her har vi halve isen. Lotta karamell. Jeg har hørt det hva jeg leste opp, men da kjører vi. Ja, da kjører vi. Original. Det er det. For å være notedags, og for å være tilbake i den tid, så det er original is. Å, fy faen. Det er en 5 av 10. Helt enig med å si at vi er en 5 av 10. Her har vi første og siste boksis vi kjøpte. Royal sin lakrisis. Jeg er ikke stor fan av lakris da. Det er trua. Jeg har også trua. Trua. Nå setter jeg i stua. Se, det er bare skål, gutta. Det er grå is. Nei. Ja, hvis du er glad i lakris, og ekstremt salt, så tror jeg det her er en veldig bra is for deg, men jeg gjør det her en ener. Jeg tror det kan hjelpe noe annet som er litt mer søte. Ja. 3. Jeg tror den her kommer til å være sånn skikkelig høydere, men... Siste is! Åh, nei! Sandwich med karamell og krokansmak. Revu vi etterpå. Jeg kjente ikke veldig mye til krokan eller karamell. Ikke karamell. Det gjorde ikke jeg så veldig mye. Men jeg er glad i sandwich. 6 av 10. Tommel opp. Jeg er enig med guttene. Jeg tror ikke vi har fått den fulle experiencen av isen siden alle var smeltet. Den eneste isen som egentlig var hard, det var den første Magnum-isen. Ja, og Spiderman var ekstremt hard. Spiderman var litt for... Spiderman var for hard, ja. Stil. Men det er så sier vi takk for at dere har sett på videoen. Og takk til guttene. Godt med is. Ja, godt med is. Ja. Like and subscribe. Kommenter noe fint. Og del med alle dere kjenner. Ha det.